Hallo, Steinar. Hei, Basse. Slenger du røret over til Bjartis? Bjarte er ikke her nå. Hvem er det som ringer? Ja, det skal du bare drite en lang dødsmarsj i. Det er ikke Bruno? Jo, det er vel det, Basse. Long time. Ja, jeg trodde du satt inne her, skjønner du. Ja, men nå har jeg permisjon i 24 timer og tenkte at jeg skulle være såkalt hyggelig og koselig og stikke innom den semikristne bøtteknotten på Torshov for et lite kaffebesøk. Ja, skjønner. Men kan jeg spørre hva du sitter inne for nå? Ja, klart du kan det. Du ser, i fjor sommer så ble jeg kontaktet av en rumener ute på Hurum. La oss kalle ham Apen. Ja. Hva ville apen? Jo, du ser, apen, han hadde et lik han ville bli kvitt, og jeg sa jo ja til å hjelpe ham med det. Mm. Like en død polak lå i en garasje oppe på Sagene. En polak? Ja, fra Polen. Du ser, jeg parterte like i så små stykker at jeg fikk plass til bitene i sånne små gule plastegg som du finner inne i kindereggene, vet du. Ja, fy faen. Men altså, du måtte ikke ha sykt mange kinderegg for å få plass til en hel polak inne i det? Jo. 4000 kinderegg, men det hadde jeg. Null problem. Ja, så brukte jeg da en dag og en lang natt på å fylle eggene med polakkjøtt, vet du. Og så hadde jo da apen avtalt med treneren for det rumenske lilleputtlaget som var her på Norway Cup, vet du. At de skulle da stappe så mange egg de fikk plass til oppe i rumpene sine, og så fly ut av landet, og that's it. End of story. Ja, men da var vel alt i boks? Nei, det var faen ikke det, vet du, Basse. For da de rumenske rumpene var fulle, så satt jeg fremdeles igjen med 1500 kinderegg. Ja. Så jeg fylte da resten av eggen i en søppelsekk og plasserte sekken i kjellerboden oppe hos brutteren. Men visste Bjørte at du la eggene i kjellerboden, han sa? Nei, det gjorde han ikke. Det var vel tabben, kan du si da. Ja. For da jeg kom for å hente kindereggene, så hadde akkurat noen jævla gyplinger fra Torshov skolekorps vært og ryddet kjellerboden hans og tatt med seg det de trengte til et sånt forbannet loppemarked. Ja. Jeg fikk jo selvfølgelig panikk da og sprang som bare pøken til Torshov skole, men det var for sent. Herregud, hva for sent, hvordan da? Hva skjedde? Jo, for inne i gymsalen var allerede politiet på plass. De krøp rundt på gulvet der sammen med noen jenter fra korpset og prøvde å pusle sammen kjøttbitene. Og de var ganske flinke, for etter hvert så begynte det å ligne ganske så mye på en viss polag. Så da fant jeg det best å snike meg til helvete ut. Ja. Men du vet, Basse, på vei ut så ble jeg stoppet av en gnom som lurte på hvem jeg var. Og jeg sa jeg var bare dirigenten for korpset. Men det var tilfeldigvis han også. Så kan du tenke deg resten selv da. Basse? Ja, sorry, jeg måtte bare tenke resten selv. Morsomt, veldig, veldig morsomt, Sagen. Du, skal jeg bare hilse Bjørte da, eller? Nei, bare legg på røret, du, i en helvete svart. Ok.